Ingen skip i verden i dag går på ammoniakk. Likevel er det mange analyser som nå peker på at ammoniakk kan være det beste klimavennlige alternativet til fossilt drivstoff. Hvorfor det? Jeg tenker det at det viktigste som de som opererer skipene må tenke på, er å fjerne alle utslipp fra skipene. Det er det de kan ha kontroll over, og da må man få frem nullutslippsenergibærere. Da har man i prinsippet noen få valg. Batterier, ren batteridrift kan dekke en veldig liten del av det, på sånne type ferger som går fra A til B over korte avstander. Flytende hydrogen, eller hydrogen generelt, kan dekke noe, men også avhengig av å bygge ut infrastruktur og så videre. Så har du ammoniakk som har litt høyere energitetthet og kan ha potensiale for å dekke også de mer energikrevende type fartøyene som deep sea eller de skal gå over Stillehavet for eksempel. Derfor tror jeg som en løsning så kan det dekke veldig mange typer skip, også de mest energikrevende, de som i dag sitter med størst utslipp. Så ammoniakk pekes på som en mulig løsning som kan spille en stor rolle i skipsfarten. Men hva er negativt ved å bruke ammoniakk? Det er sikkerhetsmessig, så er det jo det at et giftig stoff som er den største utfordringen, som krever at man må designe systemet ditt sånn at man håndterer det på en god måte. Og det tror jeg absolutt er gjennomførbart. Og det, man har jo ekspertise i Norge absolutt på dette, og dette klarer man å håndtere. Og så må man bygge skipene sånn at man tar hensyn til den plassen jeg vil kreve å lagre ammoniakken ombord. Jeg tror også det også er håndterbart. Den største barrieren, i hvert fall med tempo på utviklingen av disse løsningene, går på drivstoffsiden, produksjon av grønt ammoniakk, og skal gjøre det tilgjengelig i verden over. Men der er man kommet et godt stykke i forhold til andre typer drivstoff, i og med at ammoniakk er en vare som i dag er i tradisjonell handel verden over, og ulike særlig havnenære områder. I dag jobbes det jo mye med å utvikle også hydrogenskip, i tillegg til at ammoniakket kom opp som et nytt alternativ. Hva er forskjellen på å bruke hydrogen og å bruke ammoniakket i skipsfart? Ja, altså, jeg får si det først. Jeg tror man trenger både hydrogen og ammoniakk, og vi jobber med begge deler, sånn at vi ikke leverer løsninger innen ren hydrogen. Den største forskjellen går særlig på energitetthet. Man har omtrent 50% høyere energitetthet med ammoniakk, altså man kommer 50% lenger med drivstoff alene. I tillegg så har man gjerne en høyere virkningsgrad med disse typer løsningene, som gjør at vi ser sånn grovt regnet at det er dobbelt rekkevidde for samme type volym. Og det er klart at det har noe å si med fartøy som lever av å frakte ting og plasse en nøkkelegenskap. Andre forskjeller er selvfølgelig at flytende hydrogen lagres på minus 253 grader, mens ammoniakk er gjerne ned til minus 33 grader hvis det er på atmosfærisk trykk. Da. Så det er en del ting som er enklere, men det er litt annerledes drivstoff. Begge deler er løsbart, men jeg tror at ammoniakk har et veldig stort potensial. Hva er det som er utfordringen i Eidesvik-prosjektet for sånn som dere ser det? Det er klart at vi tar store steg teknologiutviklingsmessig. Vi skal altså begynne på en måte på labnivå, og man må bygge opp erfaring med å håndtere ammoniakk og operere med ammoniakk, slik at det er klart at det er ting som skal gjøres om man skal skalere en teknologi på ganske kort tid. Det er klart at det er ikke beint frem, og jeg tror ikke alle kan gjøre det. Så har man andre sider ved prosjektet som man er nødt til å løse. Det er godkjenningsløpet, som man har veldig god dialog med Sjøfartsdirektoratet og klasseselskap. Bunkringssystem må på en måte utvikles, og så har man Yara da, som også jobber med produksjon av grønn ammoniakk til dette prosjektet. Men også at man da bygger opp disse verdikjedene er nøkkelaspekter som må løses, da, som man har planer for å løse i prosjektet. Er du redd for at noe av deres del i prosjektet, altså det å få brenselceller til å fungere, er det noe av det som du frykter kan gå feil? Så med teknologiutvikling så er det alltid risiko involvert, og vi er ikke garantert at alt dette skal fungere akkurat som planlagt. Så det er selvfølgelig et spenningsmoment som vi følger. Men jeg velger å se på det som at
det i alle fall er mulig å få dette til. Det skal være mulig, og det har teoretisk sett veldig stort potensial. Og jeg tenker på det sånn at det ville være en synd å ikke forsøke. Målet er jo at Viking Energy skal flyte på ammoniak fra 2024. Hvordan er dere i rute i forhold til det som skal løses for å nå den tidsfristen? Ja, vi er relativt godt i rute. Nå har det vært selvfølgelig en litt spesiell situasjon med dette korona. Det har liksom vært begrensninger her inne på labben om hvor mange personer som kan drive og bygge opp. Men vi har hatt aktiviteter gjennom hele perioden og vært i henhold til de retningslinjene fra FHI, som det så fint heter. Og har hatt god fremdrift, og nå får vi de første resultatene på ammoniak nå frem mot sommeren og kort tid etter sommeren. Så vi er i henhold til den planen som ligger i prosjektplanen som ligger i prosjektet. Dette er jo et av de første prosjektene hvor man jobber med ammoniak i skipsfart. Mm. Hvor stor interesse er det for dette? Det er veldig høy interesse. Vi blir kontaktet av ulike skipsredere og også andre applikasjoner som ser på dette. Og både med ammoniakk og andre typer drivstoff så er det mye som skjer. Og jeg tror det at hadde vi hatt klart dette produktet i dag, så ville vi ha solgt veldig mye av det. Så nei, uten tvil. Altså det er noe med at skipsfarten er nødt til å løse problem, og de har ingen løsning på det per i dag. Og det er en veldig stor drivkraft. Det er jo sånn at man snakker om IMO-mål frem mot 2050 og Parisavtalen og så videre på lang sikt. Men for skip som har levetid på 30-40 år, så betyr det at de er nødt til å ta noen tekniske veivalg på veldig kort sikt. Og det har de skjønt, altså. Så man er veldig rundt seg om å finne de gode tekniske løsningene. Hvis dere lykkes med Viking Energy-prosjektet, hvor stort potensial ser du for ammoniakk som en klimaløsning i skipsfarten? Jeg ser det på som et veldig stort potensial. Altså. Det er, som teknisk og sikkerhetsmessig så er det vel det som kanskje peker seg ut som den nullutslippsløsningen, særlig for deep sea, som klarer å dekke veldig mye da, og klarer å redusere de store utslippsmengdene fra skipsfarten.